Hvor bor du her? I Sørbotten. På Sørbotten? Der er det fint. Hva du gjør på Sørbotten da? Der er det masse vann. Vi går ned til sjøen, da bader vi oss litt grann. Er det kaldt da? Litt grann, men så blir det varmt. Så før så vi bare i flate som vi fisket på. Men den kajane bygget da. Hvilken kjent romanfigur død på regn? Hvilken kjent romanfigur død på regn? Det var en dame som det var skuespill om i sommer, og hun heter for... Nei, jeg klarte ikke å komme til det. Rett svar her er Kristin Lavlandsdatter. Søren. Ja, dagens spørsmål er Ressa kommunes kommunevåpen. Hva symboliserer fargene i kommunevåpenet vårt?